Navnet mitt er jo Vibeke Marøy Melstrøm. Jeg er 55 år blitt. Så, og så har jeg sittet i rullestol, og jeg har sittet i rullestol siden 1988. Så det har begynt å bli ganske mange år, og det var etter en bilulykke som jeg var i den gangen. Men det er klart at i hverdagen i dag så har jeg fått organisert veldig bra med personlig assistanse. Har god assistanse, og så lenge det er tilgjengelig rundt meg, og at jeg kommer fram og sånt noe, så er det veldig mye bra med det. Men som rullestolbruker og funksjonshemma, så opplever vi også veldig ofte mye systematisk diskriminering, selv i Norge i dag. Så det er jo det vi jobber med for å på en måte endre på, og få vekk disse diskriminerende barrierene, rett og slett, som vi møter til stadig. Og det kan være folks holdninger, det kan være fysiske barrierer, det kan være kulturelle barrierer, politiske, økonomiske. Vi har et lovverk som omhandler en del tjenester som vi funksjonshemmede har krav på, men som veldig ofte er bygd opp i forhold til at vi blir sett på som mer pasienter, svake, syke, mer enn at vi blir sett på som ressurser. Og det er en stor forskjell, og det er veldig mye å endre på i norske lovverk i forhold til det. Det er klart at når man havner i en situasjon som jeg gjorde etter denne bilulykken, så snur jo livet seg ganske brutalt på hodet. Det gjør det jo. For jeg er jo i en situasjon hvor jeg trenger assistanse til det meste. Jeg står opp, legger meg, kommer meg ut, lager mat, ikke sant? Alt det som andre tar for gitt og som regel klarer å håndtere selv. Og når du trenger assistanse til det, så er du veldig avhengig av gode tjenester og gode systemer rundt deg. Du var veldig prisgitt de som kommunale tjenester som var etablert. Og du vet, disse typer tjenester var jo etablert for eldre og pleietrengende. De var jo ikke etablert for unge mennesker som det vi var, og det jeg var, som ønsket å komme ut i arbeidslivet, ikke sant? Og delta, være en aktiv del av samfunnet, skaffe familie en gang kanskje, bygge seg hus, ta en utdanning. Alle disse tingene som igjen andre tar for gitt da. Jeg ble jo tilbudt hjemmesykepleien og hjemmehjelp og støttekontaktordninger, de klassiske tjenester som fantes. Og det ligger jo litt i ordet hjemmesykepleie. Altså, for det første skulle jeg veldig mye mer enn å være hjemme, og for det andre så hadde ikke jeg noe behov for sykepleie. Jeg hadde behov for personer som kunne bistå meg med praktiske oppgaver, men ikke sykepleiefag, altså ingen helseprofesjoner. Men det var det som var tilbudet. Og da fant jo vi, og vi så jo at livene våre ble jo veldig fort begrenset. Det var ikke så veldig, vi hadde jo ikke så store krav. Vi ville jo bare ha de samme mulighetene som andre. Vi ville jo bare delta i samfunnet. Vi ønsket jo bare å kunne stifte familie, eller ta en jobb og være i utdannelse. Og etter hvert så mente vi selv at dette er jo ganske rimelig, at vi kan klare å få til. Og spesielt også i Norge, hvor vi tenker at vi har en velferdsstat, vi har en grei økonomi i Norge. Altså, dette bør la seg gjøre. Personlig assistanse, det er jo en måte å organisere sitt eget liv på gjennom assistenter som man selv finner og rekrutterer. Det kan man gjøre den gangen via tre typer modeller. Du kunne enten være arbeidsleder og arbeidsgiver selv for assistentene, eller man kunne ha en kommune som arbeidsgiver og du selv var arbeidsleder, eller man kunne ha et andelslag som arbeidsgiver for assistentene, og at du selv var arbeidsleder. Det var de litt tre skisserte modellene den gangen. Så vi ble oppfordret i prosjektet til å etablere andelslagsmodellen, som da nå i dag er samvirkeforetak, men som da ble jo LOBA. Vi blir sett på som syke, svake, personer som ikke kan ta ansvar, personer som kanskje trenger litt mer omsorg enn andre, eller som har spesielle behov. Dette er vanlig terminologi som vi hører om, hvordan beskriver funksjonshemmede og hvem vi er. Men vi ønsker jo å få vekk dette bildet. Det er jo sånn at det kommunale systemet med sitt tjenesteapparat bygger jo opp i henhold til en målgruppe som ofte er syk, svak, pleietrengende og så videre. Og tjenester man kan tilby er gjerne hjemmesykepleien eller hjemmehjelpen, eller det er institusjonen rett og slett. Så du kan si at BPA-ordningen har en helt annen målgruppe. Du kan si at hele målgruppa for denne ordningen, BPA,
borgerstyrt personlig assistanse er jo funksjonshemmede selv. Og i første runde så handlet dette om at vi selv ønsket jo å ta tilbake makt i våre liv. Vi ønsket styring av vår egen hverdag og vår egen liv, prioriteringer av aktiviteter og så videre. Og da må du jo være i en lederposisjon i livet ditt. Du trenger jo ingen andre som skal gå inn og ta ansvar for deg, eller som skal bestemme ditt liv, eller prioritere for ditt liv, eller si at nei, du må gjøre ting sånn og ikke slik. Det har vi ikke behov for. Men vi har behov for praktisk assistanse. Og når vi da begynte å bygge opp dette her, så er den måten vi tenker om funksjonshemmede og funksjonshemming på, den er faktisk ganske radikal i forhold til det som ligger i velferdsstaten Norge i dag og i det kommunale systemet. Og jeg vet jo det at det å leve i et kommunalt system med kommunale tradisjonelle tjenester, og det å kunne leve et liv og ha personlig assistanse, altså det er natt og dag. Det er å leve eller å overleve. Det er så dramatisk som det. Veldig interessant. Og du kan si at det som skjedde var jo at jeg var jo blant annet ett år til rehabilitering, som han jo er, på Sunnaas. Og der traff jeg en som heter Bente Skansgaard. Og Bente Skansgaard er jo den som er, hva skal jeg si, hovedpersonen da, blant oss fem såkalte gründerne i Uloba. Og Bente hadde jo igjen møtt Adolf Ratzka, hadde jo kontakter med enkeltpersoner gjennom det som het Independent Living-bevegelsen, som var jo og er jo en verdensomspennende bevegelse blant funksjonshemmede. Hun hadde vært i Amerika og lært mye derfra, og hun hadde også lært veldig mye om personlig assistanseordningen, og at man kunne etablere ordninger med å ansette egne assistenter og alt dette her. Og så gikk det litt grann tid, og så lurte hun på om jeg ville være med i det vi kalte APA, altså arbeidsgruppa for personlig assistanse. Og der var vi en 4-5 stykker. Hun hadde bedt med seg også Leif Sylling, som også da senere er en av Ulobas gründere. Og så var det et par andre som satt i den arbeidsgruppa. Og Bente hadde jo sammen med sin mann og en som heter Steinar Berg, så hadde de fått midler fra departementet til å reise rundt til nabolandene, Sverige, Norge og Danmark, for å lære om personlig assistanse, for der hadde de nemlig begynt disse ordningene. Så vi var over i Sverige mange ganger, og vi stjal rått av svenskene. De ga oss materiale da, som de hadde brukt. Vi oversatte, vi tilpasset til norske forhold. Vi lærte om ideologien som ligger bak dette her, som ligger inne i Independent Living-bevegelsen. Filosofien på mange måter. Vi lærte om det å forstå funksjonshemming i et likestillings- og diskrimineringsperspektiv. Så begynte vi for så vidt å bygge opp Uloba, og det ble litt sånn stein på stein på stein. Sakte, men sikkert i begynnelsen. Og på stiftelsesmøtet vårt så var vi 17 mennesker 17. oktober i 1991. Og da var vi jo noen flere mennesker, og vi begynte å etablere og lage noen vedtekter som vi hadde litt drivkraft alle sammen, og hver vår motivasjon til å delta og være med å bygge opp noe mer, for vi begynte å se at dette her kunne fungere. Vi hadde jo ingen lønninger eller fikk noe økonomisk støtte, så vi hadde jo vår uføretrygd, så det ga oss jo en mulighet da, rett og slett. Så vi startet jo Uloba i 1991, men jeg tror at vi tok ut de første lønningene våre i 1999. Og etter hvert som vi fikk denne første kontrakten på plass, da, så begynte vi å bruke midler, administrasjonsmidler da, til å etablere på en måte avtaleverk, ikke minst håndbøkene, opplæring av arbeidsledelsen, kursene, ikke sant, som vi skulle bruke og vi kunne tilby. Og så ble det på en måte, kom det med en og en til som gjerne ville prøve dette og syntes ordningen var spennende. Og jeg tror vi reiste rundt og holdt foredrag og fortalte om personlig assistanseordningen land og strand rundt som bare det. Og etter hvert så var det veldig mange som da ville bli med i andelslaget og ha ordningen sin hos oss. Nei, altså i dag så er jo vi blitt mye større i størrelse
enn det vi trodde at vi skulle bli. Vi har jo blitt en arbeidsgiver på, vi har jo 6000 assistenter ansatt hos medlemmer og arbeidsledere i Uloba. Vi har jo 130 personer i administrasjonen, så vi er blitt en stor organisasjon, og vi er non-profit, men vi er for social profit. Det er jo en veldig, veldig betydningsfullt arbeid vi har gjort. Vi startet de små. Det var jo ingen av oss som tenkte at det skulle bli så stort, og at det skulle bli en del av hele, hva skal jeg si, tjenesteapparatet også, at det skulle bli rettighetsfestet, selv om vi har mye å jobbe for å endre på hvor det er rettighetsfestet. Men vi er 4000 i Norge i dag, cirka, som har personlig assistanse, og potensialet er ganske mye mer. Og jeg, for å være helt ærlig, tror at i samfunnet så har vi ikke råd til å la være å etablere denne ordningen. Vi har ikke råd til å bygge opp flere som skal bli sittende som uføre. Vi har ikke råd til å stenge funksjonshemmede ute. Og jeg tror at vi hadde blitt et veldig fattig samfunn, et veldig lite mangfoldig og et veldig smalt samfunn bare for noen, for å si det sånn. Og da hadde vi mistet veldig, veldig mye på veien. Så dette her er en investering i mennesket, i samfunnet og i Norge som helhet. Og vi må følge opp det. Så vi jobber jo for likestilling generelt for alle funksjonshemmede i Norge. Mens en del av disse andre aktørene, private aktørene, er jo mye mer opptatt av, ja, de er opptatt av å tjene penger, de er opptatt av å produsere assistanse. Det er jo det går i veldig mye da. Mens vi er opptatt av at vi trenger også å tjene penger i dag for å kunne drifte, men vi tjener jo penger fordi at vi skal oppnå våre politiske mål. Det er det som er intensjonen. Og at hvert og en medlem hos oss skal kunne få etablere sin egen assistanseordning og bli, hva skal jeg si, sjef i eget liv og kunne leve et liv som alle andre i Norge tar som gitt. Jeg tror nok vi fortsetter og fortsetter og fortsetter det arbeidet vi gjør i dag. Jeg tror det tar lang tid før vi klarer å endre, hva skal jeg si, både holdninger og lovverk og det som må til. Jeg håper at vi har fått BPA-ordningen ut av helselovgivningen, fått den inn i en egen lov. Det tror jeg vil bistå og hjelpe mye. Og så håper jeg at vi ser mange flere funksjonshemmede i ta en utdanning, i studier, i jobb og i arbeid. Men samtidig, dessverre, det jobbes i dag mer institusjoner enn det noen gang har blitt gjort i Norge. Personer med intellektuelle funksjonsnedsettelser, eller kognitive funksjonsnedsettelser, tradisjonelt kalt utviklingshemmede, de har jo enda lengre kamp å gå, enda lengre vei å gå, selv om vi prøver å dra og gå i den samme veien og dra med oss alle. Leave no one behind er et av våre slagord. Og nothing about us without us er et annet, så det er viktig at vi alle står samlet. Men skal vi få med oss alle, så har vi veldig langt igjen. Jeg er redd. Så vi er nok her om 10 år også, tenker jeg.